Den nesetesten vi nå skal utføre heter PNIF og står for Peak Nasal Inspiratory Flow og måler nesens luftstrøm under maksimal inspirasjon. Måles I liter per minutt. Det testen her går ut på, det at du skal gjøre et kraftig snufs inn gjennom nesen med lukka munn. Og det skal du gjøre inni den maska her. Maska skal dekke både nese og munn, og når du plasserer maska, så skal du tenke på at, og det skal hjelpe deg med å se at det blir, at den tuppen her midt mellom øynene omtrent, og den nederste kanten, enten I gropa mellom leppa og haka, eller litt nett på haka. Det som viktig at maska tett inntil ansiktet, du skal ha lukka munn, for det kun nesen du skal snufse gjennom, og den her skal være mest mulig vannrett. Før vi plasserer maska, så vil jeg bare forklare deg en liten ting til, og det det at det viktig at før maska plasseres tett inntil ansiktet, så det viktig at du puster godt ut først, for ellers så vil du ikke ha noe luft å trekke inn når du skal snufse inn gjennom nesen. Men plasseringen, nå skal vi bare se på plasseringen, og tuppen midt mellom øynene, og nederste kanten av maska tett inntil, så der en fin plassering, men jeg skal hjelpe deg å plassere den også. Her sitter den bra, så nå kan vi begynne. Og da starter du med å puste godt ut, tømme lungene godt for luft, og så venter du med å puste inn, knip igjen munnen, for det viktig, og så skal jeg plassere maska, og så snufser du inn så kraftig du klarer inn gjennom nesen med lukka munn. Flott. Supert.